skjedde. Det skjedde meg noe pushy da jeg var på vei fra Aftensangen i dag. Det var denne lille gutten som ikke turte å gå over gaten alene. Kan du hjelpe meg helskinnet over, sa han. Og det syns jeg var så godt sagt, dere. Kan du hjelpe meg helskinnet over? Å, fy flate død.